Ja, sport nå. Det blir ingen verdenscuprenn i hopp i Lahti i dag, reporter Sturle Vik Pedersen. Nei, juryen har besluttet at det er livsfarlig å hoppe på ski, og hoppekspert Kristian Haugland, hva er det som kan skje når man setter ut for et stup i 90 km i timen? Man kan jo slå seg forderva. Lander man på hodet i den bakken bak her, så hjelper det ikke med en liten hjelm. Ja, det er jo mye publikum til stede ved slike arrangementer. Ville de vært i fare? Absolutt. Det var jo derfor jeg ga meg som hopper. Altså bare tanken på å treffe et lite barn, altså 90 km i timen, da hjelper det ikke med den vikinghjelmen. Avgjørelsen er en reell ripe i lakken for arrangørene, som også har måttet avlyse langrennskonkurransen. No joo, ja sen takia tosiaan niin tänään oli järkevää, että kesken, koska niin kuin sanoin, niin lihaksisto ei ole ollut mitenkään priima täällä, ja jos tänään olisi sitten tirvassut tuohon väkisin. Ja, vi tar en liten pause her på 5089-kanalen, men vi kommer tilbake så skal vi høre at en tynn malingsstripe ikke var nok til å hindre en bil fra å havne i motsatt kjørefelt. All bilkjøring i Norge er inntil videre utsatt.